Ja! Hjertelig velkommen, mine damer her, folk der hjemme, publikum. Åh, er det liv i dere i dag? Ja! Yeah! Flaks. Ja, flaks. Og flaks at det var liv. Er noen som sure? Ja, det passer godt. Ja, det er bra på percentage. Velkommen til sesongens siste i kveld med Ylvis. Vemod, glede skal forenes. Hva har vi å glede oss til i dag? Du, i dag får vi besøk av han som henger på veggen, Ronny Brede Aase. Endelig. Hoho! Vet dere? Og så må jo vi ikke glemme at det blir litt mer moro i mørket med denne karen her, våres alle kjære Magnus Devold! Ja, det er klokkeklart. Skal vel heller ikke stikkes under en stol at det premierer på en ny musikkvideo også, uten å si for mye om det. Den kommer senere i programmet. Men først skal vi altså, apropos Magnus, ned til moro i mørket. Nei, vi skal ikke det først. Jeg tror vi får tid til en liten kiss-o-kamo. Nå? I mellom den tiden. Jeg skal sjekke klokken. Ja, det har vi. Kiss-cam! Kiss-cam! Kiss! Kiss! Klokkeklart. Kjærlighet. Ja, det er deilig å se kjærlighet på luften, og nå kan vi gå til Magnus apropos, fordi at Magnus han har jo lurt oss med ned i mørket igjen. Ja, denne gangen så har han jo da rigget opp med en fullstendig boksering nede i kjellene i mørket, og da kan du gjette hvilke brødre som måtte til pers kalle. Hvilke brødre? Det var ikke meg og Henning, i hvert fall, for da hadde jeg visst det. Da gjetter jeg på et brødrepar som hele Norge har trykket til sitt bryst. Marcus og Martinus. Åh! Det er veldig nært. Det var faktisk onkelen etter Martin Martinus. Onkel Bård og onkel Vegard. Og sånn gikk det når vi møtes i stummende mørke til boksekamp.